Velkommen til en ny episode av Tor Arnes Turtips. I dag så skal jeg fortelle deg hvordan du kan lære deg førstehjelp, og hvorfor du bør gjøre det. Slik jeg ser det, så er det 3 grunnferdigheter du bør ha når du skal drive med friluftsliv. Det ene er det å kunne orientere. Den andre delen handler om å holde deg varm, og den siste delen er å holde deg trygg, og med det mener jeg lære deg førstehjelp. Og det er sånn da at de fleste av oss har jo kanskje fått litt opplæring i førstehjelp på skolen, kanskje fikk vi litt opplæring når vi tok førerkortet, og vi har selvfølgelig masse erfaring fra forskjellige typer førstehjelpsbehov som vi har i hverdagen, sårkutt, brannskader og så videre. Men ofte så er det slik at vi føler oss ikke trygge på den kunnskapen vi har, for at det er så sjelden vi ikke borti ting. Og det er sånn at alle ferdigheter som du skal bli god på, det må du øve masse på. Jeg tror en idrettsutøver stort sett sier at for å bli virkelig god på ting, så bør du ha minst 10 000 timer bak deg. Og det er klart at det nivået det trenger du ikke i forhold til førstehjelp. Det du trenger er å kunne alle viktigste prinsipper og ha forståelsen for det som er vesentlig. Et av grunnprinsippene i førstehjelp er å stabilisere. Det vil si at du ikke skal forverre situasjonen. Og selvfølgelig til en viss grad å lege en skade der det er mulig å gjøre det. Men for å lære seg alle de forskjellige prinsipper innen førstehjelp, så vil jeg anbefale alle å gjøre 2 ting. Det ene er å lese deg opp på ferdigheter. Det er mye teoretisk tilgjengelig kunnskap, men enkelte av oss har vanskelig for oss å lese, og pluss at det kan være litt kjedelig å lese. Og da for de aller fleste så vil jeg derfor anbefale å ta et førstehjelpskurs. Det er i hovedsakelig organisasjoner som er ute etter medlemmer som holder sånne førstehjelpskurs. Da tenker jeg på Røde Kors, Folkehjelpa, Speideren og så videre. Og alle de bruker den boka som jeg holder i hånda her nå, som rett og slett heter Førstehjelp. Den er utgitt av noe som heter Norsk Førstehjelpsråd, og inneholder det du trenger å kunne om førstehjelp. Så den vil jeg absolutt anbefale at alle skaffer seg, og om ikke noe annet i hvert fall leser litt inneblant. Den er delt inn i forskjellige deler. Du har da en rød-sone, en gul sone og en grønn sone. Det handler litt om viktigheten på ting. Det som er rødt her, det er livsviktige ting. Grønne ting er ting som viktige ting det også. Det haster, men det er ikke sånn livsviktig, nødvendigvis, i hvert fall ikke i første omgang. Og grønt det er sånne kunnskaper som ikke tar sånn veldig alvorlige skader. Så den delte inn veldig logisk sånn. Derfor, skaff denne boka her, førstehjelp. Og så kan du eventuelt ta et kurs, hvis du føler at det å lese seg til kunnskap ikke nødvendigvis er det rette for deg. I tillegg så finnes det en veldig flott bok som heter Førstehjelp på tur, som jeg også vil sterkt anbefale. Den er selvfølgelig mer rettet inn mot friluftsliv, men inneholder også en del andre ting for de som er på reise og de som er på ekspedisjoner. I tillegg så har den et veldig hendig format, så den er lett å få med seg i sekken hvis du føler behov for det. Den inneholder jo selvfølgelig masse av det samme som den her, pluss en del tilleggsinformasjon som kan være veldig relevant. Blant annet så står det, og det er godt illustrert her, for eksempel liksom teiping, som er da veldig nyttig informasjon. Dette er da i forhold til gnagsårbehandling og så videre og så videre. Så denne her er også en veldig nyttig bok, som jeg absolutt anbefaler til alle å skaffe seg, og eventuelt å ha med seg eller da ligge i førstehjelpssettet sitt. Spesielt hvis det skal være en gruppe på tur, så kan det være greit at en har med seg den. Her står det også medisinlister, og sånt å gå bak her, eller litt om skadeskjema og så videre og så videre. Litt om høgdesyke,
for eksempel. Høgdesyke er ikke så veldig relevant i Norge, for at høgdesyken inntil hovedsak når du er over 2500 meter, og det er jo relativt liten sjanse for Norge. Men det er ikke sikkert du bare er på tur i Norge. Så, de 2 bøkene her anbefaler jeg. I tillegg anbefaler jeg deg å ta et kurs hos en av medlemsorganisasjonene til Norsk Førstehjelpsråd, for eksempel Røde Kors. Selv har jeg vært med i hjelpekorpset siden 1986, og jeg underviser også i førstehjelp, så jeg kan trygt anbefale andre å ta sånne førstehjelpskurs i regi av Røde Kors. Og hvis du blir medlem i hjelpekorpset, så får du ofte gratis, eller kurset til veldig sterkt rabattert pris, og hvis ikke så må du kanskje betale. Men det er kunnskap som kan være verdt å ha. Og så er det veldig viktig også, i tillegg til å ha den basiskunnskapen, husk det at kunnskaper som du bare har rent teoretisk, den forvitrer. Den, i løpet av et halvt års tid så har du glemt mye av det. Så hold det ved like, gjerne les opp igjen på det emnet som du synes er relevant, og øv hvis du har mulighet for det. Så det var også dagens turtips ifra Trondheim. Lær deg førstehjelp.